nyuma mu mutima hategekwa n'umukiza iryo zina ndarikunda rinezeza mu mutima no kubw'iryo zina ryiza nanjye nahawe agakiza. urakoze data ugira neza, urakoze Mana agakiza kacu data wera tubanje kuguhindukira cyane icyubahiro kizima ibyakoze byose Mana wera dutangurusha aho tugeze icyubahiro kizima Mana yacabaye natwe data wera tugiye umwanya kujya wa mutima w'ubugingo Mana hambaye ijambo ryo mukunda Mana no kunywa amazi y'ubugingo data wera turakwinjiza cyane rero kaze Kristo wanje umugisha mwiza kaze mungere mwiza kaze kurabwira twese kutwigisha gutanga ubugingo data wera turakwinjiza uturukiye wampe mu kuri agakuri data wa twese byagiye mu gihe waturukiye cyangwa twese aze uyu mwanya data wera akora igikorwa cyiwe aze atwigishe kandi mbere adutahuze Mana yanjye ijambo ryawe uzokoze imyizere Yesu Kristo dushima tuvuga tuti amen amen. Mana ndishima cyane amen ndabaramukije cyane cyane amen amen kaze shimwe ry'Imana n'Imana twagiriwe kugira ngo tugire ibihe byiza dukuza guhura n'Imana kugira tugire ibihe byiza dukuza gusenga Imana y'Abrahamu kandi na cyane cyane dukuza kumva ibyayo dukuri ikintu ubona umuntu udasanzwe agatubwira kuko umwanya turimo muri kino kibanza hari abandi benshi bari muri byinshi Yesu nashimye cyane ariko nashima nawe kuko watoye ikibanza kuko watoye kuza guhura n'Imana watoye kuza gusenga Imana watoye kuza gushimira Imana mwene data uko umuntu wese ari yaba uzi Imana cyangwa utazi twese tubeshejwe Imana ishimwe ku bwawe kugira ngo twemere twakire ijambo ry'Imana ritwigisha ritumenyeshe ukuri kuko uri ngaha ku bukuri ujya kurondera Imana guhura n'Imana hariho itara muri wowe som gjør at du kan åpenbares for det sanne, det gode, og det er Guds rike. Så pris Gud, og må Gud velsigne hver eneste for det steget du har tatt og kommet. Amen. Amen. Denne verden tiltrekker oss veldig. Det er mange ting du kunne ha vært og gjort akkurat nå, men alt dette var du ville til å etterlate, og du sa at denne her tiden så vil jeg fullføre Herrens bud. Amen. Jeg vil gjøre det som min Gud har sagt. Amen. Jeg vil at jeg i dag Gud skal også se meg i hans sitt nærvær, akkurat som han sa det til Moses. Må Jesus ha opphøyet. Derfor ønsker dere velkommen i Guds ære, for at vi virkelig skal være med, akkurat som du har kommet og jeg har kommet. Må Jesus ha opphøyet. Fortsatt å ønske velkommen de som ikke har sett på lenge, og andre folk som ikke har sett på en stund nå. Amen. Andre som vi så i fjor. Ja, ikke sant? Amen. Godt nyttår. Og må Gud være takket for at dere var mulig at dere kunne komme her og vi kunne være sammen enda en gang. Amen. Og moren til Jessica og Casey. Ja, de gikk til Afrika. Mine søsken, vi må alltid takke Gud for at dere er her. Når folk tar en reise med fly og kommer tilbake, vi er borte 2 måneder
et sted, og så Gud tar det med tilbake helt. Der vi takker for Jesus. Må Jesus være opphøyet i alt. Amen. Guds sønner, vi har Guds ord i dag. Det har blitt sagt at vi skal lære om Jesu navnet. Jesu navnet, det har makt, og det har styrke. Amen. Jeg gjorde klart lærdom som jeg følte det var nær mitt hjerte. Men av Guds nåde så besøkte Gud meg natt til onsdag. Så sa Guds stemme til meg, gå og snakke om Jesu navn. Amen. Fordi Jesus Kristus, det er han som vi har fått av Gud. Amen. Gud har gitt han til oss, og det er Guds barn. Hvorfor var Jesus Kristus villig til å komme? Jesus Kristus kom for at han skal gi oss tilbake det verden har tatt ifra oss. Amen. Jeg hørte virkelig den som ledet snakket veldig om det. Men hun visste ikke det som var budskapet for det som Gud har gitt meg. Men jeg takker Gud for at den hellige ånd er den samme. Og sa til oss at når barn blir født, når disse små barn som klarer å danse, og du ser de danser alle ler, hver eneste forelder er interessert i å se på det barnet. Og Jesus har takket. Guds venner, er de ære til Gud. Fordi han skapte meg som menneske. Amen. Han skapte meg ikke til hva som helst. Min søsken, takk Gud for at du har skapt som menneske. Du ble ikke skapt som hvilket som helst dyr. Alle trær, alle gress, alle steiner. Guds venner. Gud, når han skapte oss, du som menneske, han tok seg tid. Alt annet, så sa Gud ut med et ord, så ble det til. Og han sa verden ble til, så ble verden til. Og alt annet. Men mennesket, det ble et møte i himmelen. Amen. Far, Sønn og Den hellige ånd, de samlet, og det er en og samme Gud. Og de sa at vi skal skape mennesker i vårt bilde. Amen. Det er da Adam ble skapt. Etter at Adam ble skapt, og etter at Gud skapte Adam. Amen. Så gjorde at han sov, og så tok han fra siden hans, og så tok han et ben fra siden hans. Og til og med det, så skapte han i kvinnen ut av det. Og Jesus har takket for det. Men mennesket som Gud har skapt, Gud ga han all makt. Han ga ham all styrke. Er dere med meg, Guds menighet? Amen. Amen. Han ga ham styrke og makt. Slik at det var nesten som de kom på samme nivå som Gud. Jeg vil at vi skal høre, mine søsken. Vi kom nesten på samme linje med hvem? Vi kom nesten på lik linje med Gud. Det var bare litt igjen for at vi skulle bli lik Gud. Hører dere dette? Amen. Det betyr Gud, han sa til Adam at han skulle gi navn til alle ting. Det er i første Mosebok at dere har lest det. Mennesket, det var det som bestemte at det der er et tre. Det er ikke Gud som sa det. Mennesket, det var de som sa at dette er klær. Det er han som sa løve, katt, hund, alt dette. Kort sagt så er det Gud har gitt mennesker all makt. Det betyr at alle disse tingene i verden, mennesker vet det.
icyo umuntu atazi ni Det som mennesket ikke vet, det som Gud holdt igjen for seg selv. umuntu ntazi ibiri imbere Mennesket vet ikke hva som er i fremtiden. Men de vet hva som er nå. kandi umwana w'umuntu Og mennesket ntazi ibyabaye ataravuka vet ikke hva som skjedde før de ble til. ariko imana yari ikuzi Men Gud kjente deg til før du ble skapt i mors liv. ibyo ni byo banga imana y'ibintu Det er den hemmeligheten som Gud bevarte for seg selv. Er det en del av Guds menighet? imana Gud, ntiyaremye umuntu ngo naze asenga han skapte ikke mennesker for at de skulle komme og be og spørre om ting. kuko ibintu byose Fordi alle ting tilhørte mennesket. Det er vårt. gusenga dusaba byazanye n'icyaha Det å be om ting, det kom på grunn av synden. ariko twabyumvise Skjønner vi dette her, Guds menighet? gusenga dusaba Det at vi ber om ting, det kom på grunn av kuko ibi synden. bintu byose dushaka Fordi dusaba alle disse tingene vi spør om, ubusanzwe ni ibyaha vanligvis er våre ting. amen Amen. kubera ntitwa dukwiye gusata dukemera Det skulle heller ikke vært sånn at vi skulle be om, men vi skulle heller bare takke. amen Amen. kuko tubifise ko byose uburenganzira Fordi vi har rett overfor alt sammen. Og Jesus var takk. ariko rero kubw'ikintu cyakoretse Men på grunn av noe som skjedde, adamu na eva bagakora icyaha Adam og Eva syndet. bica bituma maruta y'umuntu igabanuka Det gjorde at makten til mennesket det minsket. ubasha bw'umuntu buragabanuka Makten ble minsket her. imana idufashe Må Gud virkelig hjelpe kandi oss. tugirire Og må Gud gjøre godt mot turiko oss. tumva bene data Skjønner vi dette her, mine ubwo søstre? wacu umuntu yari afise Den makten mennesket nta hadde, bushobozi umuntu yari den afise styrken som mennesket nta hadde, kuvuga den måten av å kunne uttale, amen amen, tukita ikintu og kalle ting og sette navn på ting, og det ble akkurat det du sa. icyo kintu cyiswe igiti Det som ble kalt tre, indimi z'isi zose alle forskjellige språk i verden skjønte at det er et tre. amen Amen. niba ari intare i burundi n'intare muri norvege Hvis det er løve i Burundi, det er det samme i Norge, det er det samme i Asia akagizwe også. nabi Men hvem kalte det? amen Amen. ariko rero cya cyaha kinje mu Men den synden som kom i mennesket, kigaca gitangura kurwanira ubushobozi og de begynte å minske på styrken til bituma mennesket, umuntu yisangamo nk'uko ari gukura det gjorde at mennesket kom til et punkt der de følte at de var svake. nk'uko umengo ntacyo ashoboye Som om de ikke klarer noen ting. nk'uko umengo ntacyo azi Som om de ikke vet noen nk'uko ting. umengo wabyumvise bene data Skjønner vi dette her, mine ariko ntabwo søstre? ari imana Men yigeze det var ikke Gud som ville at vi skulle være svake. ariko iyi si Men denne verden, amen Amen. niyo yagiye inunuza det er den som kommer sluker ut styrken til mennesket. ibukuramo ububasha ibukuramo Og tok ubushobozi vekk styrken og amen makten i mennesket. ariko urukundo rw'imana rw'iki Men cyane Guds store kjærlighet ntikwemera ko wa muntu yari var umushuga ikke villig at mennesket som har skapt i hans bilde, skulle bli igjen slik. niho haca yoca inama umbwira kandi Det er der det ble et møte den gang. Det skjedde 2 møter i himmelen, kan jeg tenke dere. Og ingen møte kommer til å habaye bli inama yo igjen. kurema umwana w'umuntu Det ble møte for å skape mennesket, bagahaba inama y'iki og så ble det møte for hva det er for noe. umuntu urumva ukomeye Hører du hvor mektig du er? ese imana yodufasha Om Gud kunne virkelig hjelpe oss så vi kan skjønne dette her. ese imana yodufasha Om Gud kan hjelpe oss at vi kan, vi kan skjønne den stillingen av den plassen Gud har lagt oss i. yesu nashimwe cyane Prisa den for niho rero Jesus. imana yesu Det er kristo der Gud, Jesus Kristus, ari hagati ibyo ndabyumva han sa selv, jeg går for. ndabyitwa cyuma Jeg går for å frelse deg. ni ukuvuga kuza Det kuducungura er at han kom for å frelse oss. amen Amen. kwari kugira ngo aze dukuramo bya bindi satani yadusizemo Det var for at han skulle hente ut alle de andre tingene som gjør at vi kan gi oss. Det som gjør at vi blir svake. Amen. kugira ngo dusubize For aho at han skulle gi oss og gjøre oss om igjen til det samme gamle som vi egentlig var skapt av Gud. ariko hacaba ikintu bita kondisi Men så ble det noe som, en beslutning som du måtte ta. ko byose biteza gukorwa mu izina rya yesu kristo At alt dette her må gjøres i Jesu navn. amen Amen. abacana rero hose menya biriya byose ni amakosa De som gjør alle andre ting, det er feil. Det Amen. må vise. Amen. yaduhaye izina rya yesu Han kristo ga oss Jesu navn kugira ngo turyizere for at vi skulle tro på det. iryo zina rya yesu kristo For at det Jesu navnet, niryo ryashyizwemo ububasha n'ubushobozi det er det som ble gitt all styrke og all makt. bushobora
som kan virke i meg, sånn at jeg kan gjøre det jeg er skapt til. Min søsken, jeg ber om at du skal bli det du er skapt til å være. Det du er skapt til å være. Amen. Jesus være takk. Amen. Vi skal lese Guds ord. Som er Jesaja 53. Vers 4-6, og så er det 10-11. ati ni ukuri we ni Kristo Yesu yatubwiye ngo ni ukuri n'izacu ntimba yishizeho ni yacu imibabaro yikoreye ngo ariko tweho twamwiyumviriye nk'uwacumizwe n'Imana akicurikizwa n'akaboko we yamara yacumitiwe ibyacu bicumuro yajanjaguriwe ibyacu bigabitanye igihano kiturankesha amahoro cyabaye kuri we kandi imishago yiwe niyo idukiza. Amen. Amen. Twese twazimiye nk'intama, twese twagiye isabagire umuntu wese mu nzira yiwe uhoraho amuremeye kubwabitanya kwacu twese bagenera abantu kuri neza cyane ko nyacu babayikoreye Sannelig våre sykdommer kom på seg og våre smerter. Og man snakker om det ordet. Det er sant. Synden gjør at man får sykdommer og at det kommer smerte. Daglig så kan folk si at man er såret. Amen. Amen. Jeg satt og tenkte at mennesker de smertes av forskjellige ting. Det kan være noe du skaper i deg selv, på egen hånd, og kjenner at de er uverdige, og de gjør det i seg selv, de bærer på det. De kjenner at de er ikke elsket, og så bærer de på det. Kjenner at andre ikke aksepterer det. Alle begynner å rakke ned hvor de kommer fra, og hvem de er, og hva de er. Og så bærer de på det der. Og så skaper de det skapet i det. Helt til man kommer i et punkt der man har smerte i hjertet. Og man vandrer med sorg, og det er ingen glede mer. Man går og har ikke noe glede. Noe glede i seg. Man har fullt av sorg og tristhet i seg. Og når du snakker med dem, så kommer de bare ut med det de har i seg, og det er negativt. Amen. Og det er der mange kan ta sitt eget liv. Fordi de ser på seg selv at ingenting, det er alt er ingenting. Men så kan det også være en annen type. Noen som har møtt vanskeligheter, og andre som har vært og de tingene tar de imot og legger på hjertet. Møter andre ting som andre folk har opplevd, og så legger de på hjertet. Vet at i denne verden så møter vi alle disse tingene hele tiden. Fordi det er en ond verden, det er uren verden. Men det mennesket hver eneste menneske om det er liten eller stor, fordi de har sett at folk er onde mot dem, bare på alt dette, helt til de går rundt og de har fullt av sorg og tristhet. Amen. Og de lever der man ikke har noe glede for. Og så går han og går rundt og kaller alle onde. Hører vi dette? Og gode mennesker finnes.
Og de finnes virkelig, de er til. Mine søsken, la meg si det, det er ingen som er ond. Ingen mennesker som er ond finnes. Men den onde er djevelen alene. Djevelen alene, det er han som er ond. Fordi Gud skapte oss og de var gode. Amen. Og det er derfor Jesus Kristus kom. La oss høre det med vårt Guds menighet. Det er derfor Herren er alle her og kom. For at vi skal gå tilbake til vår godhet som vi har skapt i. Amen. Og andre, hva er det de har smerter av? Det er synder. Fordi de har blitt slavene av djevelen. Han sender dem rundt omkring i forskjellige synder. Og så har de blitt slaver til synden. Jeg tror at du har blitt en slave til synden. Det er slutt på glede. Amen. Amen. Fordi de planlegger hvor de skal drive ordet, de har planer om å lyve, eller planer om å stjele. Kort sagt, det er mange ting å planlegge. Skjønner vi dette her, mine søstre? Men la oss høre kjærlighet som Gud har elsket alle mennesker. Gud da, Jesus Kristus kom og tok på seg alle våre sykdommer. Han tok på seg alle våre smerter. Han tok på seg alle disse tingene som gjorde at mennesket ble forandret. Amen. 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 Pris sammen for Jesus, mine søsken. Vi vet at sykdommer kommer fra synden. Uansett hvilke sykdommer det kan være. Av det som Gud skapte, han skapte ikke sykdommer. Nei. Til og med det navnet til forskjellige sykdommer, det er Gud, det er mennesker som valgte det. På samme måte med det koronaviruset som det er nå. Alt som kommer også har de funnet navn for det. Amen. Fordi vi har blitt sykdommer. Det navnet ble valgt der i Kina, så er det hele verden som sier det. På grunn av den makten som Gud har lagt i oss. Det kom ikke til Norge, de ga til nytt navn. Det gikk ikke til Italia der de ga til nytt navn, men det er det samme alt heter koronaviruset. Amen. Amen. Må Jesus få ære. Men mine søsken må Gud være takket. Vi vil se hva Jesus Kristus gjorde. twagiye isaragire umuntu wese mu nzira n'umuco bituma dutandukanye. Vi har forskjellige ting n'ibicuro umuntu wese akora ibintu. Til og med de som sier man synder forskjellige måter. Det kan være synd ligner, men så har alle sin egen individuelle greie som man synder. Og for alle, det er mange syndere, men det er mennesker selv som tar avgjørelse i hjertet. Det er derfor Gud sier at alle kommer på sin egen vei. Men Jesus Kristus har sin måte å komme på. Dere ser hvor stor hele verden er. Dere ser hver eneste menneske. Alle disse menneskers synder, de blir bært av en og samme menneske. Fordi før så vi alle en i Jesus Kristus. Det er derfor han kom tilbake for å gjøre oss igjen. Amen. Amen. Han kom for at vi skulle bli forent igjen og bli en. For at han skulle ta ut alle disse tingene som har kommet. Om det er uenigheter, om det er rasisme, alle disse tingene, de fantes ikke. Amen. Må Jesus få all sin ære. Hør mine søsken. Gå til vers 10. Det var Herrens vilje å knuse ham med sykdom. Men fordi han ga sitt liv til soning, skal han få etterkomme og leve lenge. Dette budskapet kom før Jesus kom. Amen. Dette er budskapet som var gitt til mennesker for at de skulle gå ut av synden og hvordan ting skulle skje. Amen.
Og leve lenge, og vi skal ha Herrens vilje ha fremgang. Amen. Det Herren vil skal skje på grunn av hans hånd. Etter all sin møy og skjellnød skal han sin liv som metes. Når han ser at det koster og han ser hvordan du tror på hans sitt navn, og han ser hvordan du slåss med synder, og han ser at du ikke har noe annet håp enn hans sitt navn som skal hjelpe deg til himmelen. Amen. Det skal mette han. Amen. Det skal glede ham. Amen. Amen. Min rettferdige tjener skal gjøre de mange rettferdige når de kjenner ham. For han har båret deres synder. Det betyr at de som skal få rettferdighet og kjennskap til Jesus Kristus. Amen. Amen. Det er de som skal rettferdiggjøre sammen med ham og kjenne Jesus Kristus. Fordi jeg har hørt om at vi skal virkelig kjenne Jesus Kristus, Guds sønn. Vi kjenner ham. Men på hvilken måte kjenner du ham? Amen. Min søsken, på hvilken måte kjenner du Jesus Kristus? I deg, hvilken tyngde har han? I deg, hvilken plass har han? Må Jesus ha ære. I deg, hvordan legger du hjertet ditt på han sammen med andre ting du har i denne verden? Vi har mange ting i den verden. Vi har menn, koner, barn, vi har foreldre. Amen. Vi har rikdommer. Vi har jobber. Vi har familier. Jesus Kristus. Hvilken del har du gitt ham i ditt hjerte? Jesus være æret. Fordi det første han vil med oss er at vi skal kjenne ham. Fordi det å kjenne han, jeg kan ikke kjenne han sånn som han kjenner hvem som helst. Nei. Fordi i meg så er han ikke hvem som helst. Fordi det er det mektige og sterke navnet som har stor betydning. Amen. Forrige lørdag så lærte Guds tjener oss. Hun ga oss en overskrift som sa til oss, og som er Guds ord. Dem som er i Kristus Jesus, ingen dom skal stå overfor dem. Amen. Om du er i Kristus Jesus, hvem kan stå imot deg? Amen. Men alt de andre tingene som har ramset opp, om du har dem, er det ikke da noen som kan stå imot deg? Alt det. Er det familie? Er det koner? Er det menn? Det er jobb, det er penger, det er rikdom og rikdom. Bare si meg hvilken av disse tingene kan stå imot deg. Det er derfor min søster. Jeg har hørt at jeg skal si til deg om Jesus Kristus. For at i ditt liv stoltheten din skal være Jesus Kristus. Det som du kan kjenne at du er stolt over, du gleder deg overfor, er at du står godt i Jesus Kristus. Amen. Om du sannelig står godt i han, må Jesus ha opphøyet. Ingenting kan stå imot deg. Ingenting kan beseire deg. Amen. Ingenting kan gjøre at du blir redd. Må Jesus ha opphøyet. Hvis jeg begynner med de tingene jeg ramser opp, den sorgen som man kjenner i hjertet, først og fremst disse tingene kommer til å holde plass i deg når du har den levende Jesus Kristus. Amen. Jeg kan ikke uttale gjennom mine lepper at jeg har blitt såret. Hvem skal såre meg? Ingen. Hvorfor? Fordi Jesus Kristus er i oss. Amen. For han er i oss så alt greit.
banje ababe mu Det er derfor han har sagt at min fred skal være deg. Min fred skal være i dere. Og Jesus var det takk. Du kan ikke si at du har fred, og så sier du at du har blitt såret. Det er to forskjellige ting. Forskjellige fra frelsen. Er det med Guds mening? Det er ting som er helt forskjellige med frelsen. Jeg har hørt at min søster, Guds menighet, vi skal gå inn i Jesus Kristus. Det er der vi kommer til å få redning fra. Det er ingen annen sted vi kan få redning fra enn i Jesus Kristus. Amen. Fordi vi hørte at han skal glede seg veldig over om at vi har trodd på han. Amen. At han har gitt et liv på korset. Bare se, jeg fikk et bilde på kveld. Hvordan Jesus ble slått. Husker dere fra og med hodet? Amen. Så ble han kronet med torner. Husker dere dette her i filmer som vi har sett? Krone av torner, det gjorde at det begynte å renne blod fra hodet. Hele kroppen hans ble han pisket godt. Amen. Hele kroppen hans, det rent av blod. Helt til han kom til et punkt av bæren på korset. Det som mennesker bærer på, det bærer han på. Helt til han ble stukket. Alt dette viser bare at han har gitt sitt liv for at du skulle få liv. Amen. Må Jesus få all sin ære. Han skal mettes av det som kommer fra sjelen. Min søsken, han vil at du skal glede ham. Han vil at du skal glede deg overfor ham. For at han skal være stolt overfor deg framfor far. Guds venner. Jeg hører. Grunnen til at folk blir slått og blir beseiret, fordi de tar bare en liten del av Jesus, eller en halv del av Jesus. Vet dere at Jesus er framfor far og taler for oss? Bare til, jeg hører at du skal gi Jesus en mulighet til å tale for deg. Gi Jesus en mulighet til å slåss for deg og snakke for deg framfor far. Om noen går og snakker for deg framfor kongen, sånn som Elisha, bare tenk deg at Jesus snakker framfor Gud for deg. Skjønner vi dette her? Bare tenk deg Jesus. Han tar for seg navnet ditt, og så tar det med framfor Gud. Og så sier det der er divine som er død for. Patrick har død for. Ivan har død for. Den og den og den. Bare tenk deg. Hva har det ikke skjedd med deg da? Har vi hørt det? La meg si dere, grunnen til at mennesker tar bare en liten del av Gud, det er derfor de slåss med ting de ikke klarer selv. Gå inn i Jesus Kristus. La være å slåss og bare stå ut med hendene. Fordi han som snakker framfor deg framfor far. Han snakker for deg framfor Gud. Og Jesus sa ingen sykdommer skal drepe deg når han står og snakker for deg. Amen. Ingen problemer skal du møte i denne verden. Fordi alt dette skal komme på det korset. Fordi gjennom hans sitt bryst er der vi har gått. Da det kledet som dekket på det hellige stedet ble delt i to. Må vår Jesus få all ære. Hør Guds venner. I Matteus 11. Det er derfor han har sagt til oss. Amen. Vers 25-30. muri icyo gihe Yesu aravuga ati ndaguhimbaza data mwami w'ijuru n'isi kuko ibyo wabihishije abanyabwenge n'abahanga ukabihishurira inzozi. Amen. Kumvise bene data. Hører vi dette, mine søsken?
inzoya ntibaziratangwa kwishyiramo abantu nabi Bara tänker i små barn tänker på ont om ziratangwa någon. kwishyiramo mu bintu bitandukanye byo muri iyi si Nyfödda blir på att lägga i sig och det att älska världen eller ting av cyangwa no världen. kuyikurikira no kwisaba Alla följer efter ting av världen eller att det tar deras uppmärksamhet. ni ukuvuga imana yatuganiriye twebwe abantu Här så har Gud sammanlignet oss ntabwo med yarekaga nyfödda. utwo twari utwo turasa Han snackar på om dessa små som kan gå här. yarekaga abafise umutima nk'aba Men han snackar om de som hade hjärtat likt de små barnen. amen kuko mu mana nta oya För i Gud, n'abana nona Samuel nanje till och med barn, tänk på mig och Samuel då. amen Samuel mana yari mugije nk'aba Gud kände till Samuel för jag blev till. amen bivuga ariko imana yahisemo ko je mbanza Men kuza Gud valde att jag skulle komma först. ihitamo ko Samuel azoca muri Och så skulle Samuel komma igenom mig för att han skulle bli till. kuko imbere y'imana twe turi inzoya turasa För framför Gud så har både mig och Samuel små barn. amen imbere y'imana ntitubangana Föran Gud så har vi alla på liv. nk'uko izi abo Samuel azobyara Akkurat som han känner till de barnen Samuel ska Ja, få, du kunde- för Samuel känner det till. ni ukuvuga ngombye kuvuga ko imana irashaka Det ko vill tuvana jag imitima säga att aciye bugufi Gud vill att vi ska bli barn med hjärtor som är Imitima y'abana. utmärkt. Barn, hjärtor som är lik för små barn. kugira ngo dushobore kwakira kuko umwana För att vi ska kunna ta emot vad det ett litet barn tar emot. ariko umuntu yamaze kwiyumvamo ubwenge n'ubuhanga Men det som har visdom och kännskap till nya och känner sig ijambo värdig. ry'ubugingo riraza Det ntiyakira livets ord kommer men de tar inte emot. kuko aca akubwira ati yuko Och det de säger till dig, jewe ibyo ndabizi cyane det där vet jag, det känner birika jag. tuvuga ngo uvuga ngo ndazi azoba atakira Och Bibeln säger den som säger de vet ingenting. tuko ishengero Men ry'imana det är med mig Guds mening. amen Amen. niko umve iki kintu gikomeye cyane Bara tänk på den yashimye märkligheten här. imana Han tackar Gud. ndagushimira muri majuskri Jag prisar dig med stor bokstav. ati data Far, mwami himmel och jordens Herre. ati burya wabihishije Och du abanyabwenge har n'abahanga fyllt detta för kloke och förståndige, men uppenbart det för enfaldige. bivuga ko iri jambo ry'imana mwene data Det betyder detta ordet min syskon. ni ibanga Det är en hemlighet. ni ibanga ritemera bose Det är en hemlighet som inte godtas av kitwa alla. benshi bazakubwira ati bijya bijuru Det är därför många kommer att säga de där är dumma, de där är oförståndiga. ariko twebwe twagira ubuntu n'imana Men vi som är Guds nåde har tagit det emot. turazi yuko ari ubwenge bwo hejuru Vet att det är visdom på det högste. amen Amen. turazi yuko ari ubwenge bukomeye Det är cyane visdom, mäktig kandi visdom. ubwo bwenge bugira ubuntu n'imana Och den visdomen om du har Guds nåde får känsla till ntushobora dig. kugenda mu nsinzi Det är du som klarar att vandra i seger. Amen. Amen. ntushobora kugenda bwa muri bwa Det är bushobozi där du klarar att vandra i den styrkan. Amen. yesu kristo atugarukanira Och som Jesus Kristus kommer tillbaka till oss. amen Amen. nuko acavuga hepfo Och han sa längre ner det här. ngo ego data ego me data ngo kuko washimye ko biba bityo För det var din vilja. ngo byose nabihawe na data Allt har min far övergett till ngo kandi mig. ntawe uzi umwana atari data Ingen känner sonen utan na fadern. data ntawe umuzi Heller inte atari känner någon umwana fadern utan sonen. n'umwana agomba Och kumuhishura den som sonen vill uppenbara det för. amen Amen. ati nimuze kuri jewe Kom till mig. mwese abarewe Alla er som strävar och bär tunga byrder så vill jag ati ge er mwikora vila. zingata yanje Ta mungire mitt åk på dere och kuko lära mugwa mig. neza För jag är tålsam biyoroheje mu och mutima utmycket av hjärtat. namwe muzoronka uburuhuko Jag ska bw'imitima finna yanyu vila för deras själar. ati kuko ingata yanjye För mitt itababaza åk är gott n'umutwaro wanje och min byrde är lätt. amen Amen. aba rero inshuti z'imana yahamagaye Dessa som han kallar på det min Jo, utsända. nanje. Det är mig och dig. n'abandi bose Och alla andra runt omkring i världen baremerewe som hade byrt som. amen Amen. kuko imana kurema adamu na eva ntabwo bari baremerewe För när Gud skapade Adam och Eva så strävde icke det. amen Amen. batanguye kuremerwa batanguye kujya kwihisha Men de begynte att vara på byrder när de begynte att synda och skjula sig. amen Amen. kwihisha igisho Det är att pröva att gömma sig för Guds ögon. ariko imana yo mu ijuru Men Gud i himmelen, n'umubyeyi mwiza cyane det är en god förälder. n'umwami mwiza cyane Han är en god herre. ntabwo ihwanye n'imana yawe Mina syskon, ingenting kan vara lik vår nta Gud. kimeze nk'imana yawe
Ingenting är lik vår Herre. Imana yacu Vår Gud, niyo yadutabaye. det är han som räddat oss. Nubwo tucumura ku Mana, Selv om vi synder mot ariko Gud. mbona ko ari yasubiye kurungika uwo mwana wayo Men han som var akaducungura. villig till att sända sin son för att han skulle frälsa oss. Akatubwira ati nimuze kuri je. Han sa att kom till mig. Iyo umwana guciwe gute sinshobora kubona ngaho. När ditt barn gör något mot dig så säger du att vi inte se dig mer. Det är inte det vi behöver se. Gå väck från mitt åsyn. Ariko ati nimuze kuri je. Men han säger kom till mig. Bashukira. Bara tänk er det. Iyo mana twivuga. Hvordan kan vi snakke om den Gud? Twabishaka kwishira. Hvordan kan vi takke ham? Umuvyeyi umwana we yakoze kozaje ngo hari umwana wanje. Foreldre, hvis de har gjort, ditt barn har gjort noe galt, pleier du å ta og klemme det og si 'Å, kom mitt barn'. Ikke lytte mot. Det første du sier, du bare 'Jeg vil ikke se deg, jeg vil åpne ørene, men du er borte fra meg'. Ariko Kristo Yesu. Men vår Herre Jesus Kristus, Ariwe twacumuyeko. han som vi har syndet Ariwe mot, tubabaza minsi han som yose. vi sover hver eneste dag, Nimuze kuri je. han sier til meg at 'Kom dere som strever og dere som har tunge byrder'. Abagenda kwikura agahinda. Vi bare tenkte de som bærer Agahinda på mu smerte. y'abadaimoni. Bare vet dere at det der med å bære på sorg, det er onde ånder av demoner? Urengeza intumwa zikakuvugisha. Du tillater de onde åndene snakker til deg, de forteller deg, de hvisker til deg og hvisker andre ting til deg, og så klarer du ikke å komme deg ut av det engang. Hvorfor? Kuko nukuvuga imitima yacu twebwe abana b'abantu. Det er Amen. fordi hjerte, menneskehjerte, Nuko umuntu atamenya Kristo de Yesu. som ikke kjenner Jesus Nuko Kristus, usanga yibereye. det er sånn de lever. Amen. Amen. Ariko bose Yesu yarakunze. Men alle disse har Jesus Aravuga ati elsket, nimuze. og han sa 'Kom'. Mwana abasambanyi nimuze. Dere som driver Ibaba hovedmenn, nimuze. dere som driver der Abakomoke nimuze. dere som Abicanyi nimuze. forskjellig, kom Buri til meg. kuvuga urukundo Dere rw'Imana. drapsmenn, kom til meg. Bare Amen. kjærlighet. Amen. Muvuga urukundo rw'Imana bene data. Hører vi Guds kjærlighet? Ariko arakubwira ngo menye izina rya Yesu. Han sier til deg at du skal vite at Jesu navn kommer for å frelse deg. Jeg skal gi dere hvile. Mwene data. Min Nta søster. muntu yamenye Yesu Kristo mu buzima. Ingen som kjenner den levende Sinzi kuko Jesus. Yesu mu buzima. Jeg legger til den levende Jesus. Kuko ba Yesu ni benshi. For det finnes mange Jesus. Kristo Yesu mu buzima. Den Jesus Kristus, den levende Jesus Kristus. Du kan ikke vandre med sorg og smerte i hjertet når du kjenner han. Help oss uko bishobora. Uansett hvordan ting er. Waramaze kumenya Yesu Kristo. Om du kjenner Jesus Kristus, Menya ko Yesu Kristo ari we yishyura vit byose. at Jesus Kristus er svar på alt. Amen. Amen. Nta gishobora kugusitaza. Ingenting kan gjøre at du faller når du har Jesus Kristus, den levende, i deg. Nta na kimwe gishobora kukuvuna. Ingenting kan gjøre at du mister motet når du har den levende Jesus i deg. Nta gishobora kugutwara amahoro. Ingenting kan ta freden din når du har den levende Kristus i deg. Det går Amen. ikke, det er ingenting. Kubera ko uzi neza yuko Fordi du vet at icyo uyu munsi det er ikke for i dag, for i morgen. ikidakoretse ubunye. Det som ikke skjedde nå, det kommer til å se morgen dag. Kubera ko ufise wizigiye. Hvorfor? Fordi du har en som har håp i, og den som du har tillit til, og du vet at ingenting er umulig. Er det ikke bare det? Men det er ko izina rya rikara riperezida imbere Vit at ditt navn snakker om for Gud. Og det er vår Gud som er kilden til alt det gode. umenye ko ngo uhoraho. Han har sagt det Herren. Mirongo ine n'icyenda. Jesaja 49. Ibyiyumvira twiyumvira ko Tankene han har for oss. Bare tenk dere. nguma numva ngo umwanya Yesu. Bare tenk, jeg bare hører gi plass til Jesus. Ibyiyumvira kwiyumvira De tankene han har om deg, det er ikke ondt. Amen. Takk for Ariko Satani akakwereka ibyago. Men djevelen viser deg bare vanskeligheter og vanskeligheter. Du ser bare problemer og vanskeligheter i ditt liv. Ariko Yesu nawe ni kariko. Men Jesus, hva har han for noe? Yesu yishu. Jesus har Ariko svaret. uzomuha umwanya kubera inyishu ryawe. Men når er det du skal gi ham plass til at han skal være svaret ditt? Når du barer på alt sammen selv. Amen. Amen. Yesu nadufashe. Må Jesus hjelpe oss. Yesu nadushoboze. Må Jesus styrke Tuve oss. mu bintu by'imidini For at vi skal gå ut av det der religiøse greiene, men vi skal ta fat på den levende Jesus. tumuheze umutima wacu Gi han hele vårt hjerte. Amen. Amen. tumwizigire inshuti Ha z'Imana. tillit til han, Guds Kuko venner. n'Imana yo kwizigirwa. Fordi han er en Gud
amen Amen. Han är en god förälder. twumvise nako namutangariza kuri Samueli Jag har ett exempel för Samuel. kuri papa Någon kan snacka om faren. Han kallar honom far. abira naso wita papa Men han har också någon han kallar pappa. ukora ko baravukana Det betyder att de har syskon. dufite papa dapfa När vi har en far som inte dör, en pappa som inte går in i Amen. en far som inte blir syk. Halleluja. Amen. Vad är det som gör att vi står emot det? Ingenting. Han har sagt att vi ska känna Kristus. Herren är väl Herren. Amen. Han har kommit för att trösta oss så vi kan leva gott. Amen. Må Jesus vara Herren. Hör Guds vänner, Guds folk. Han har sagt att vi ska ta hans för ni han är torsom och ydmyket av hjärtat och dere ska finna vila för deras själar. Det är inte någon byrde här, det är inte någon smärta, det är inte någon sorg eller tristhet. Halleluja. Amen. Amen. Må Gud i himmelen vara tacket. Johannes 6. Johannes 6. Då ska vi läsa från vers 24 till 30. Han sa. Det snackar om livets bröd. Johannes kapitel 6, vers 24 till 30. atubwira ngo nuko iryo shengero uribonye ko Yesu atariho ari n'abigishwa biwe nabo ari uko ngo rija muri ano mato naryo ngo rijabuka i Kaperinawumu rirondera Yesu ngo bamubonye hakurya y'ikiyaga baramubaza bati mwigisha waje ino ryari Yesu arishura ati ukuri ndababwiye nimundondera kuko mwabonye nimundondera ko mwabonye ibimenyetso ariko nuko mwariye kuri ya misima y'agahaga nimukorere ibyo kurya biyoka ariko mukorere ibyo kurya bihoraho bizana ubugingo budashira ngo nibyo umwana w'umuntu azobaha kuko ari we Imana data yashize ku kimenyetso. Baramubaza bati tugire dute ngo dukore ibikorwa by'Imana. Yesu nawe arabishura ati igikorwa cy'Imana ngiki nuko mwizera uwo yatumye. Nuko baramubaza bati none ukora ikimenyetso ki ngo tukirabe twizere. Amen. Amen. Ahantu Yesu Kristo yari amaze kubagaburira. Här sa det Jesus mättade dem, matade dem med bröd. Då han gjorde de filéer och de spiste. Amen. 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 Yesu Kristo yari amaze kugendesha amaguru hejuru ku kiyaga. Här sa det Jesus gått på över och de hade sett han. Ariko n'uyu munsi ariko abamazi ati dukora iki Men likaväl de säger han, vad ska vi göra? ibikorwa by'Imana istället för att sitta där, vad ska vi göra för att tjäna Gud? ukora ikimenyetso kugira ngo tukwizere. Alla så säger de här, vilket tegn gör du för att vi ska tro på dig? Ishengero ry'Imana rero hari abanyisraeli muri Egiputa Israelit i Egypt, det snackar vi om på bönemöte. muri Egiputa hakoretse ibimenyetso bingahe? Egypt, hur många tegn och under skedde där? Det skedde 10. Na 11 Och det 11 var nog Gud det röda havet tog. Amen. n'ibindi byo gukura amazi mu ibuye. Och andra som var när de fick vann genom steinen Ntibabibonye ishengero ry'Imana. så gick de allt det här Guds menighet. Det såg de. N'amaso yabo Med sina egna ögon. Inte sant? bariboneye De såg med sina ögon. sexe masculine yose De såg alla de mänskliga mu bantu no mu bikoko både imfa yose människor och av människor och djur, allt döde. barabonye inda zirya abantu zikabamara. De såg att
hus kom, og det ødela mange. twatewe n'inda De ble angrepet flere hus. barabonye amazi yo mu gihugu cya egiputa abanyegiputa De så at vannet i Egypt, den elven, ble rødt, mens det barabonye var ibikeri greit. bibangiranye De så frosker som kom seg rundt der, kuvuga n'ibintu byinshi og mange andre ting. baribonye Det så de. ese none Men ibyo byose twabibonye når de så alt dette, byaratwemeze gjorde de at de trodde på Gud. byarabuze gucumura Hindret det dem i å synde? byarabuze ishingiro ry'imana Hindret det dem i å gjøre det? ibyo byose byarabaye Alt dette bakomeza skjedde, gucumura men likevel de fortsatte å synde. gushika naho Helt til det wowe uri punktet kurabona ariko ndabyumva der du hører det og jeg hører det, ariko abantu bari bakomeye der vi kan si hva disse her disse mennesker er helt greie i hodet. Fordi vi er veldig kjappe til å dømme. byihuta ariko Veldig kjappe til å dømme. sibyo Ikke sant? hasi bangari i kanani Hvor mange kom frem til Kana? imana yatumye mose ntibari bayibonye Gud som hadde sendt Moses, hadde de ikke sett ham. rero nibanda hajya inkingi y'igicu cy'umuriro cyari imbere Hvem var det som den skyen av ilden gikk sammen med dem? sabo nyene Det var de samme israelittene. cy'ishengero ry'imana Ikke sant, Guds menighet? ariko ibyo byose byabaye Men alt dette gjorde det at de tenkte bare vi må frykte den her Gud og respektere han og tro på han. yesu yamye ndakubwira ngo Jesus har sagt, han har sendt meg for at jeg skal sitte der og tro på Jesu navn. amen inzira izina rya yesu kristo Tro på Jesu navn. ntacyo uzoburira muri kristo Du kommer ikke til å mangle noen ting i Jesus. amen Amen. ariko niyo tutizera Men hvis ikke vi tuzoba tror, nk'abanyisirayeli bava muri Egiputa så kommer vi til å være som israelittene når de gikk fra Egypt. ndabinginze Jeg ber dere, mureke tureme muri twebwe la oss trøstes i oss, skapes i oss noe som kalles å frykte Gud og respektere Gud. mureke tunegane no kutaba La oss slåss etter å være kristne som ikke bare lever i synden. mureke tureke muhemu w'imana twaha La oss tillate den hellige ånd vi har fått han som åpenbarer for oss. Hvis ikke du kan skjønne godt hva synden er, men at den hellige ånd skal hjelpe deg å forstå synden. kuko ibyo byose yabishu Vi skal ikke bære med oss synden når vi er på vei til himmelen. amen Amen. nguyu arabariye Han har sagt det til dem. ati nimuriko murandondera Dere søker ikke meg fordi dere er ute etter det evige livet. ati ariko muriko murandondera Men dere søker etter meg fordi dere så at dere spiste ati ariko brød. nimuze Men jeg sier dere kom så jeg kan gi dere livets brød. Halleluja. Amen. umutsima w'ingomene niwo dushaka Livets brød er det vi er ute etter, mine kandi søsken. nikubaganiriza kubw'umutsima w'ubugingo Og på grunn av livets brød, hvis du søker livets brød, Jesus Amen. Kristus, amen. bizatuma n'ibindi byose bigenda Det bigukwiriye gjør at alle andre ting kommer til å følge etter deg. amen Amen. tubona atugwanya intambara Vi ser at han slåss mange kamper for atugana oss. ibintu bitandukanye mu buryo bukomeye Han slåss for oss på mange forskjellige Amen. måter. Amen. ndavuga nti mbona ko ndi ntayo Jeg liker å si at jeg sa hirya y'ejo deg. barangonze bikomeye I forrige så krasja jeg noen, ariko nabonye imana mu buryo men jeg så Gud på en utrolig måte. yesu nashimye cyane nagafata koza umwana Jeg hadde levert Samuel, hacaza umudamu yiruka cyane og så cyane kom det en kvinne som kjørte veldig fort. Jeg tror hun var litt sein ute. ankubita bro ukuntu nayumvise akubita kuri speri yanje Og hun krasja i sidespeilet. je nari nzi neza yuko kiya kimera kimanyije Og jeg tenkte at alt det foran det ble helt ødelagt, det tenkte jeg. habaga izina rya yesu kristo Jeg påkalte Jesu navnet, og så gikk jeg og parkerte på siden, og det samme gjorde ariko hun. umwanya ngikubise Men akkurat idet hun kjørte i sidespeilet, så hørte jeg noe som rulla der på veien. ariko yesu ntacyo bisabira Men Jesus har ingenting å si. bamuzi yuko tugaze kwibijwe n'amarayika Vet dere at vi går ut og er omringet av Amen. engler? mureke tumbere yesu Guds venner, la oss søke Jesus. tureke kwiganyira La oss ikke aho narabwiye umwana umwana inkomfode cyane Dette ville vise meg at Gud Sa skulle mutugene kare. overtale meg. For jeg hadde sagt i sammen, la oss gå tidlig, for at jeg vil ikke møte på den der kø med busser og biler. Og jeg skal gå tidlig og levere deg til å komme tilbake tidlig. Men i den veien vi er på veien, det var bare vi to, ingen andre biler.
kuri Imana ivuga ngo ntako mushyira mu For gahunda at Gud skulle vise meg at det er ingenting du lever i for at du skal bli bevart. Det er å søke inshuti Gud. z'Imana ndabwira yuko Guds venner vil si icyo det. cyabaye mu barabara ijya Spain uwo kiriya cy'inyuma cyagikora Det som sier speil er foran det som dekker til bak. ikibazo Han krasja i det cy'umutekano baket, og så var det det som falt av. Og Spain irakomeye imodoka irakomeye speilet er helt trist, og bilen er helt skjevt ut, og det som falt der Amen. Det er et mirakel. icyo genzi ni igitangaza Det vet jeg at det er et mirakel på det øverste. niyumviye Fordi det jeg hørte med mine egne ører, så med cyari mine igitero egne cyose øyne. satani aje kumara Det var et angrep som kom fra djevelen på sitt høyeste, men det er Gud som vi ber til. Imana ituvugira Det er Gud som vi snakker om her. Imana ikazana amazina yacu Gud som presenterer våre navn framfor Gud. nta n'agapabo papa Samuel kariho ku modoka Pappa Samuel hadde et elesteri til bilen. Alle andre som har sett bilen. Det er ikke et ariko elesteri buru yabuze der. ntabwo imbere barayumva Men det bråket som var, det var som om bilen var det. Men hva er det som gjør at speilet ikke falt ned? ngo kibarira Kan dere si meg det? suspende yagonze Er det ikke speilet som ble krasja i? Hvorfor var det ikke det som falt ned? urumva imana duseka Hører vi den Gud som vi ber til? jewe ntacyo nika gito na gato Jeg kaller ingenting lite, ingenting kaller lite. Fordi jeg vet at englene sto ut for at det skulle bevares, og Gud lot det ligge skje for at det skulle åpnes øyne. tukikujwe n'ingabo zo Vi er omringet av engler her fra himmelen. nitukibe ntimukibe Mine søsken må vi ikke hari miste izina motet. rya Yesu Det er navnet Jesus som vi er i. amaraso yagenda tutagenda ngo nibwo tuba turatera Jesu blod, det har vi bare når vi ber, men det er vår i det. Amen. turi amaraso ya Yesu Kristo Når vi er i Jesu blod, så er det ingen som kan stå imot oss. Ingenting skal gjøre at du skal miste motet eller bli redd. Yesu tunashimye Vi sammen på Jesus. Amen. Amen. umudamu aravuga ngo uyu muri barabara ritoye Den kvinnen sa til meg, og det er trangt her på veien. Veien er veldig trang. nitwaba twaje n'amabisi tugahuza Pleier vi ikke å kjøre der som møter og busser? Ble den trang for bare meg? gusigura ko abana b'abantu Forklaring om Amen. mennesker. Amen. ariko n'imana yo kumpa amashimwe Det var Gud som ble overtaket over i meg. Og Jesus har imodoka tatt. yarakometse ko nayo si cyane Bilen hennes ble skadet, men det var lite, det var ikke så stort. Yesu nashyirwe hejuru Amen. ndashaka mubwira imana mureke dufate imana Jeg tar på virkelig la oss ta Ubise tak ngo i ibi Gud. bitangaza turi Vi hørte kubibona at disse undrene som nibyo vi kugira ser, ngo Yesu ababwiye ngo Jesus har sagt til dere hva det er for Yesu noe. wagiye ryari Dere søker ikke meg, sier «Oi, nå ariko gikk murandora du kubera Jesus». mushaka De umubiri søker ikke meg fordi dere er ute ariko etter muriko livet. murandora bya bintu Men dere søker meg, de der tingene som vi har tatt fra dere. Amen. nibyo muriko murashaka ndabakorera Det der som det er gitt dere, det er det dere er ute etter. Men søk livet, det er å gå hjem og ha en god ende. Det evige livet. amen Amen. Yesu akinahabwa Må icyubahiro vår Jesus så lære. umva arabajinjiriye kabisa Virkelig, han også avuga ati her. ntimukore kuri 27 Han sa til dem på vers 27. ati ntimukorere ibyo kurya biryoha Arbeid ikke for den mat som mukorere foregår, ibyo kurya bihoraho men for den mat Bizana som ubugingo består og budashira. gir evig liv. ngo nibyo umwana w'umuntu Den som azobaha menneskesønnen vil gi dere. kuko ari we kuko ari we imana data For på ham har yashyize ku Gud, ikimenyetso Faderen, satt sitt segl. mwibaze Bare tenk, ibyo kurya biyoka duherezamo energi zingana gute hvor mye energi bruker vi i den maten som går tom? turashaka rero dushyire ubuzima Kan dere tenke dere Guds menighet? amen Amen. ingufu zose zigahererayo All styrke tar slutt der. bigaca byangana ko bya byo kurya bitayoka nabyo Og så klarer vi ikke å gjøre det, å jobbe for denne maten som ikke tar slutt. Jesus er Guds menighet må Jesus hjelpe oss og styrke oss Guds menighet. amen Amen. muye kandi ati nimukorere ibyo kurya Han biyoka sier at vi ikke skal arbeide for den mat som foregår, men for den mat som består og gir evig liv. amen Amen. n'abacama ngo baramubaza bati tugire dute Og så sa de, hva skal vi gjøre ibikorwa by'imana for at Guds Og jeg sa gjerning vi ikke skal- gjennom skal vi gjøre? amen ati igikorwa cy'imana ngiki Og Jesus nuko sa, mwizera oya dette er Guds gjerning, og det er at dere skal tro på Han som yavuze ngo ndabahingatangire nta kindi imana dusaba Det er ingenting at Gud ber oss om. mwumvise Bare tro. ntabwo bari bazi ko abereka hariya ku musozi ati De "Hariya trodde, hariya og de hariya." bare at han går opp på det fjellet, gjør det sånn og sånn, men nei. ufite imana ashaka ko tubabo muri mwe Gud vil at vi skal være åndelige vesener. abantu benshi bariko bamaze iby'umubiri ufite kujya wa mugore bavuganye nawe wa musamariya Fordi den kvinnen, akkurat som han snakket med den samaritanske dushaka kvinnen, gufata ibintu by'imana tubishyire mu mubiri ofte
så vill vi mennesker legge det av Gud i kroppen, men da kommer vi til å bli slitne. Det er derfor Guds mennesker ikke blir liksom tilfredsstilt, fordi de tar det i kroppen. Men hvis du er åndelig, så kommer det av Gud til å gå veldig greit. Amen. Gå veldig lett. Det er Gud, det er fred. Det er fylt av fred, det er fylt av glede, det er å ha det godt. Amen. Ingen grunn å bære vi på. Yesu atunashigwe hejuru. Må Jesus ha Nuko oppgått. inshuti z'Imana ubwoko bw'Imana. Guds venner. Acavuga ati nuko acamanza ati none Og de spurte ham, amen tukora ikimenyetso iki hvilke tegn skal du gjøre? nk'uko turi muri kino kibanza Akkurat som vi er på dette stedet. ninde adafise intahe zidasanzwe Hvem er de som ikke har utrolig vitnesbyrd på hvordan de har sett ut? Vi har alle disse vitnesbyrdene. Amen. ariko bakubwira ati kora ibyo kurya bitayoboka uko ugasanga Men når de sier til deg at du skal arbeide for mat som ikke får godt, så gjør du ikke det. Det er det samme med kjærlighet. La oss ikke lete etter andre formål. Det som er på andre, det er veldig lett. Sibishengero ry'Imana Ikke sant? ureke Yesu adufashe La oss tillate Jesus kuko å uyu munsi hjelpe ntabwo ari oss. bariya For i dag er det ikke de der, de er ferdig. ariko umunsi ni wowe nanje Men i dag så er det meg og deg. kuko uyu munsi nawe Imana iriya prosedire Så er Gud i den prosessen av å få deg ut av Egypt. Amen. kandi ibimenyetso yagiye akora Og de tegnene han gjorde for dem, han har gått til og med forbi tid for deg. ugeza kuri byinshi cyane Du har kommet til mange urafite runder. kwisubiza niba Har du noen forklaringer du kan komme med da? urabifise Har du det? cyangwa se shengero ry'Imana Har vi det Guds menighet? zivuga yuko nahacu gukanguka Det er opp til oss å våkne, tukaba maso cyane og være virkelig våkne. kuko imbere y'Imana ntidushatse zo kwireka Fordi foran Gud så har vi ingen unnskyldning. nompuri hariho na rya jambo rikomeye cyane Og til og med det ordet, det meste ritubwira ordet ngo som sier benshi til oss. bazavuga ati mwami mwami Mange kommer til å si Herre, Herre. Gå vekk. Har aldri nibyo skjedd bishobora med meg. nibyo Må det aldri skje med meg, aldri skje med deg. Amen. abana bagenda gupeza twagira Da du skal gå og presentere og si jeg gjorde dette, og så bare helt når. Bare for det er ditt hjerte. Du viste mennesket, du viste ikke meg. Kjente du wamenya meg ukagenda egentlig? turangiza Kan du kjenne meg og vandre med de der wamenya gjernene ukagenda kariya dine? kamere Kan du gå med den vanen du har? wamenya Kan ukagenda du na biriya kjenne meg? byaha Når du kjenner meg, kan du gå wamenya med de ukagenda n'ariya synder? macakubiri Når du kjenner meg, kan du Wamenya, bære wamenya, på det wamenya, uenigheten wamenya. i ditt hjerte hvis Amen. du kjenner meg. Amen. ko ari wuze wasenga umwana w'isi Du ba til Herren av verden, ariwe wanakunda og ukanamukorera det var han som du elsket Jo, og Maria, tjente. Når var det du tjente meg? ye yesu nashimwe Det sa han på Jesus, Guds menighet. La oss våkne. twikangure La kuko oss igihe kirageze våkne fordi tiden er inne. amen Amen. igihe kirageze cy'uko Tiden tuba er amaso inne for at vi skal være kugira ngo våkne. tumenye umwami For at vi yaducunguye skal kjenne Herren som har frelst yagiye oss. kristo yesu ngo Jesus twese Kristus kom for at vi skulle bli rengjort. tugendane ukwera For mu at vi mitima skal yacu vandre i renhet i våre hjerter. tugende tutabice tutaremerejwe Vi skal n'ibyaha vandre uten å bære på byrden av synden. tutaremerewe no gukunda isi isi Ikke ha det tungt av verden og det å elske verden, fordi isi iravuna verden er burt som Guds ariko hold. muri kristo yesu ni amahoro Men i Jesus Kristus er det fred. amen Amen. muri yesu kristo ni ukugubwa I neza Jesus er det å ha det godt. yesu wacu nahabwa icyubahiro Må få Herre Jesus for all æren. yesu Tiden nashimwe går veldig fort. amen Amen. reka turabe gatoyi La oss se kort. muri matayo 12 Matteus kapitel 12. amen haratubwira ngo yarakurwa mu macumi na gatanu cyo ku cumi n'umunani Vers 15 til 18. mwumve icyo yavuze Det var hva han har sagt. haratubwira ngo yesu akiza abandi benshi kuko yesu kristo yagenda akora ibitangaza Fordi Jesus gikk rundt og gjorde under. amen Amen. Ego ngo yesu akiza abandi benshi ngo yesu ngo abimenye ngo arahava ngo benshi ngo baramukurikira ngo abakiza bose amen twese rero ndari For alle mine søsken. nshuti z'imana urumva iri jambo risa porofetike Dette er et profetisk ord. ndabinginze mwiprofetiza Må dere alltid profetere på dere ejo selv. amateka mu turongo I går mora til Karla hun leste. ntiyarazi message mfise Hun visste ikke det budskapet jeg ariko hadde. avuga ngo twiyaturiko Men hun sa vi skulle profitere på oss selv. nanjye murazi yuko ikintu cya mbere gikora Vet du at det første som
riktning. Det ordet som du uttaler på deg selv mer enn andre ord. Mange ute etter at andre skal profitere overfor dem. Men det ordet som du profeterer på deg selv virker mer enn det andre profeterer på deg. Hvis du sier 'jeg er velsignet', da kommer du til å finne deg selv i velsignelse hele tiden. Hvis du sier at 'for meg så er det ingenting som funker', så kommer du alltid til å være at ingenting funker. Amen. Amen. Hvis du sier at hell og rikdom er hos meg, gå og lær av David. David profiterte på seg selv. Og alt han profiterte på seg selv skjedde. Amen. Lær deg det gode språket. Amen. Måten du uttaler på andre, gjør det på deg selv også. Amen. Si at jeg skal dø. Amen. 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 Jesus og du møter prøvelser, så sier han det er bedre at seieren tilhører meg. Amen. Det er bedre at foran meg, det er noe som Gud skal gjøre. Og det er ikke med det året der vi skal se det nye. Jesus sa på disse ordene at han helbredet alle. Hvordan skal du bli igjen? Amen. Han helbredet dem, skal du bli igjen. Amen. Det er et kvinne som alltid får igjen. Når de sa til ham at det var 98% igjen til hjertet skulle spreke, han satt på senga og lente meg til og jeg priste Gud. Fordi jeg så ikke døden. Jeg så en redelse. Amen. Mine søsken, jeg sier til deg er sant. Vet dere når du sier til deg at det er 98%, hva var det som var igjen? Bare se når du blåser i ballongen og det er bare litt når det sprekker. Men du skjønner det indre hjertet. Det priser Gud. Amen. Sono, nåde. Amen. Fordi amen. Sitter Jesus Kristus. Det er derfor døm for meg. Jeg skal leve. Amen. Amen. Lær å uttale godt på deg selv. Det er derfor Jesus Kristus kom med det. Amen. Han helbreder alle. Når de er helbredet, så skal de bli igjen. Hver eneste som skjønner at du er syk, du er syk nå. Du sier at hvis han er helbredet med alle, er ikke jeg en del av alle da. Amen. Rina, er ikke du en del av alle, og du har ikke noe sykdom engang, det vet jeg. Amen. Da sier jeg ikke du blant alle. Amen. Du er blant alle. Mami har nådd frem for deg. Amen. Amen. Vi lever i svar. Jesus har bedt for oss. Han var for disiplene og var for alle. Vi ligger i bønn. Også i tillegg han helbredet alle. Og alle som fulgte etter ham, han helbredet alle. Hvor er du? Hvor er du? Alle de som fulgte etter ham, helbredet alle. Skal du bli etterlatt? La meg si dere, Guds ord, la det ta ordet i oss. Er ikke det sant, Josef? Amen. Dere som ikke kjenner ordet, kjenner. Amen, amen. Mine søsken, vi har en god Gud. Amen. Amen. Hører det at Gud har kommet med så gode ting til oss. Amen. Gud som helbreder og setter fri. Amen. Det er ordet til flere for at det skal brekke fra. Jesus kommer til å kalle oss ved navn, vet du. Jesus kommer til å si hvor
arabihaniza ngo ntibagende baramwararaza amen byavuzwe n'umuvugishwa n'Imana Yesaya bishike amen ngo nguyu umushumba wanje natoranije nkunda ahimbara umutima wanje nzoshira muhemu wanje kuri we azomenyesha abanyamahanga amateka azocika kuri venteye ngo kandi izina ryiwe niryo abanyamahanga bazokwizera amen amen uyu mushumba niwe dukiriramo yaduhaye nta handi dukira amen kristo yesu sinibonagera faso ububasha yari afise nibwo yahaye twebwe abamwizera intumwa z'Imana Jesu discipler, die utførte mirakler. De utførte mirakler der de gjorde blinde fikk se, og helbredte syke og helbredte døde. Og Jesus takket amen. Og skap den makt som vi ble skapt med, den styrke som vi ble skapt med, fra da Adam og Eva. Gud har gitt den tilbake til oss. Amen. Vi har fått det tilbake til Jesus Kristus. For at vi skal vandre i det. Det er derfor Peter og Johannes, når de helbredet den lille mannen som satt ved inngangen til tempelet. Amen. Han gikk og tigger, akkurat som han vanligvis tigger. Men de sa til han, se på oss, fest blikket på oss. Bibelen sier at han festet blikket på dem, og han tenkte, disse pastorer, kanskje de skal inn med. Alle tror at pastorer er rike, og det er sant. Den første rikdommen vi har er Jesus Kristus. Alt det andre det kommer til å være. Ingen pastor kan til å si at de har fått det, og det er sant, de er ikke fattige. Må Gud være takket for det. Amen. Men nå kommer jeg til å gi dere det dere trenger, og en annen dag så kommer dere til å få andre til. Han festet blikket på dem, og trodde at de kommer til å gi ham penger. Men han sa, se på oss, det vi har skal vi gi til deg. Amen. Han festet blikket på det med hele sitt hjerte. Men pris Gud fordi de sa at han hadde tro i seg. Han trodde på at han skulle få. Og de sa i Jesu Kristi navn. Amen. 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 Men hørte dere hva som skjedde først? Hva var det for noe? Så er det det som er at de Jesus har sagt at du skal tro på han alene. Ikke ha tro på noe annet. Amen. Om du tror på Jesus alene, du kommer til å se mange gode ting. Jeg husker at jeg ble sagt at jeg skulle stå på jobbe. Foran og bak mange tenkte at jeg var gal. Og mange tenkte at det har blitt så vanskelig for henne. Men det var et navn der sto med, og det er Jesu navn. Amen. Foran og bak vi har kommet til en situasjon som var veldig vanskelig sammen med henne. Det er derfor jeg begynte med å spørre Gud. Og du er en Gud som taler. Om du virkelig er du som har talt. Jeg skal fortelle til mannen. Du har blitt gitt til pastor. Fordi ekteskapene ikke er så enkelte økonomiske. Amen. Men jeg spurte Gud og sa, Gud, om det er du som har talt. Om det er Gud som har talt. Jeg skal si ifra til ham.
agahirana så Han bare sier en liten ting. Om han diskuterer, så er det ikke du som har talt. Fordi den økonomiske situasjonen var veldig dårlig. Og de sa til meg, du kommer ikke til å få sosialstøtte, og Nav skal du glemme for godt. Foran og bak så var jeg null. Ingenting. Skjønner dere? Og han hadde ikke en jobb. Men han sto ved vann. Det er han som skal tro på han. Tro på han, tro på han. Fordi om det at vi har tro på han, vi tror på han. Han har kommet til at vi har tro på han. Amen. Halleluja. Ikke tvil, men vær lydig mot han. Han ber om at vi skal være lydige og høre på han. Og stå ved hans ord og utføre det. Du kommer ikke til å mangle noen ting med hans lov. Gud i himmel ære. Amen. Vi skal takke den Herre Jesus. La oss bønnfalle Gud. Og vi skal si Gud, vi vil ha deg. Vi vil ha deg, Herre. Det er den verden som gjør at vi mister motet. Det er den verden som viser oss deg umulig. Men vi vil så alt mulig. Si Gud, jeg vil ha styrke til å bli deg. Gjør noe i mitt hjerte. Fordi jeg vil stå fast. For at foran bak jeg skal ikke se noe annet enn ditt mektige navn. Et ditt mektige navn. Et ditt mektige navn, Herre. Det er til Gud dere deg også. Påkall ham han. Han har aldri vært imot det som tror på ham. Men vi har trodd på ham. Jeg ber deg påkall ham, min søsken. Påkall ham for det evige liv.